favoritten fra Stallrommet Tveit, Samrik Solberg kjører 3, Hadd Herakles, som MS Petrol. Nærmere startstedet, V75-4, 100 meter igjen til start. Der gikk start. Vi I gang med Espres Parvangsløp, V75-4. Åpner bra 3, Hadd Herakles, enda bedre 4, Tomtegubben, enda bedre nummer 5, Tinbalder, som kommer utenfra. Fire tomtegubben, fem tinnballer, trykker sjørenskalsparamet, tre Hadd Herakles favoritten galopperer. Deretter Hofjellandsfaksen som får trafikkproblemer, frem på inneren en Bravo Turbo. Fem tinnballer overtatt, har bak seg fire tomtegubben utenfor den sjørenskalsparamet, utvendig et gjeng av Sodin, galopper det vært på Nygurifaks. Galopperer også seks Røstekongen, da ble det galopp på Sotte Pingo Eko. Sjyrenskalsbra bør seg frem til ledende 15 balder. Bak disse fire tomtegubben har nyttvendig tilgjeng av Sodin. Første fem gikk etter 25,7. Med trykk fra Sjyrenskalsbra til 15 balder. Bak disse fire tomtegubben deretter har nyttvendig tilgjeng av Sodin. Innenfor den nummer 1 Bravo Turbo. Tredje utvendig nummer 3 Hadd Herakles som ledd igjen. Bak den så har vi 11-6-7 Kasper innenfor den 12 Maursteilen. Deretter 8 Pingo Eko utenfor den nummer 2 Fjellandsfaksen, deretter 9 Gurifaks som avslutter sammen med nummer 6 Røstekongen. 11-6-7 Kasper på vei frem. Nyblivende trener Østre sender 11-6-7 Kasper på vei frem, vant V75 sist. Vi har 15 baller 7-1 Kasper som de to første, hopp utenfor disse kommer 11-6-7 Kasper. 27 blank til første 1000, med spående 2 Fjellandsfaksen. Vi har rundt den igjen av Espres Parvangs løp, V75-4, med trykk fra 7 Røyns Kasper, som I feil med å overta. 11-6-7 Kasper utvendig bak disse 15 baller, han utvendig til gjeng av Sodin, via spående 2 Fjellandsfaksen, tredje utvendig 3 Hadd Herakles. Tredje innvendig 4 Tomtegubben, deretter 1 Bravo Turbo, nå I slags tredje fjerde utvendig, 15 baller galopper. 8 Pingo Eko har galoppert på 9, 7 Røyns Kasper der fremme, Røyns Kasper blengt til 11-6-7 Kaiser. Lenger ut kommer 2 Fjellandsfaksen bak disse tjenga Sodin, deretter 3 Hadd Herakles innenfor den 4 tomtegubben. 7-6-7 Kasper under press av 2 Fjellandsfaksen, fortsatt på vei frem tjenga Sodin, deretter 11-6-7 Kaiser, så har vi 3 Hadd Herakles innvendig 4 tomtegubben. Deretter 1 Bravo Turbo, vi har 500 meter igjen til mål, 24 blankt nå 500 meter. Inn på den siste svingen, 7-1 Kasper, under press av 2 Fjellandsfaksen, deretter gjeng av Sodin på gang, 3 Hadd Herakles, innvendig 4 tomtegubben, deretter 11-6-7 Kaiser og nummer 1 Bravo Turbo. Ute I oppløpet så har 2 Fjellandsfaksen fått et grep på 7-1 Kasper, på vei frem med 3 Hadd Herakles favoritten, deretter 10 gjeng av Sodin, frem med Lester også 4 tomtegubben. 2 Fjellandsfaksen fortsatt fremst, 7-1 Kasper, 3 Hadd Herakles nærmest. Det 2 Fjellandsfaksen som holder sine par lengder til nummer 7-1 Kasper som kommer litt tilbake mellom S og 4 tomtegubben ut I banen, 3 Hadd Herakles. 2 Fjellandsfaksen, Per Eivind Kjordal tok turen, vinner. Nummer 2 Fjellandsfaksen tross en kinkereise. 2 Fjellandsfaksen foran 3 Hadd Herakles, 4 tomtegubben.